Stavanger, the most beautiful city in the world. De som syns at 15 grader og gråvær er helt topp, de vil like seg i Stavanger. Asfalten er bløt etter kveldens eller nattens veggen, men det skal tørke opp, og det skal faktisk ikke komme så voldsomt mye regn i Stavanger de nærmeste dagene. Bare se her på langtidsvarslet. Ikke mye regn, men heller ikke mye varme. Varmen den har av eller grunn havnet i Frankrike nå, den. Bare se, det er ikke varmt i Spania, det er ikke varmt i Norge, men Frankrike har fått gode røde farger her. Dere får ha en riktig, riktig god tirsdag. Vi får håpe at det kommer Indian Summer i Stavanger. Det hadde vært veldig hyggelig. Tenk en varm oktober når jeg skal til Norge. Det hadde vært nydelig. Ha en riktig, riktig god dag. Da er det opp til deg og meg hva lei allting skal ta. Og husk på det som Lenin og Marx og Mao sa. Og dratt til helvete. Ja, dratt til helvete. Ikke mer sukkertøy og ikke mer lade. Sleng ikke gulrot.